vannet er altså helt klart. Altså, det er nesten som å se som om det var luft. Ned 15 meter under meg, så ligger det bare sånne helt sinnssyke korallrev som bare dekker hele bunnen. Og det fremmer sånn en stim med bitte små fisk. Og de her fiskene er bare alle regnbuens farger. Jeg har en sånn dykkeventil i munnen, som er sånn en litt sånn stor klump med et munnstykke i, som du har inni munnen. På en eller annen måte føles det veldig unaturlig å ha den der. Jeg biter jo fast i den for å holde den fast inni munnen min. Krever litt, bare et par minutter, og komme inn i det der med å huske å bare sånn, ta det helt med ro og bli vant til at man er under vann, og at du kan ikke bare hive den ut og puste inn, for da dør du. Når jeg falt til ro da, i denne situasjonen, så er det rundt oss så vilt at det blir bare sånn et instinkt, at du bare glider med etter han foran deg. Du ser de grønne svømmeføttene hans, og prøver å holde det som et jevnt tempo. Det eneste referansepunktet jeg har, er at jeg sjekker om jeg har luft, og en sånn dykkerklokke hvor det står hvor djupt vi er. Jeg tenker ikke veldig mye over det, egentlig. Jeg tror jeg bare har forsvunnet. Men det er her hvor kroppen min begynner å bli mer påvirket av trykket. Det er som det sånn prikker litt i huden, og det presser. Så synes jeg det er sånn litt rart, fordi det er sånn plutselig er det ganske tungt å trekke luft. Men jeg tenker ikke noe mer over det. Så drar jeg en gang til, og det er enda hardere. Jeg skal bruke ganske mye krefter nå på å fylle lungene mine. Så drar jeg inn, og denne gangen skal jeg bare bruke alt jeg har av krefter. Det var en tom. Jeg ser opp, ser Mats ligger akkurat foran meg. Jeg tror jeg bare står helt stille i et par sekunder. Jeg merker at lungene mine begynner å brenne på denne måten når du ikke har luft. Jeg har den her sånn trang etter å trekke inn. Men jeg klarer liksom å holde det tilbake, holde det igjen. Og det er noe som skjer med det vannet. Det er der følelsen av å ha vann omkring meg. Føles ut som jeg bare lukket inn i en boks. Det er sånn... Jeg kan kjenne vekta av de 30 meter med vann over meg, press ned på kroppen min, og at de presser lufta ut av lungene mine. Så jeg når bort til Mats, griper fatt i foten hans, og på det her, nå har jeg har glemt alt. Altså det finnes tegn som forteller at du har gått tom for luft, som forteller at jeg vil ha hans reserveventil, men det ender opp med at jeg tar fatt i barometeret mitt, tar det opp i ansiktet på han, og peker på det. Han rykker til, og jeg tror altså han kommer litt i panikk og glemmer hva han skal gjøre. Men på en eller annen måte får han fatt i ventilen som ligger på brystet hans. Og jeg skal til å fylle lungene mine. Og da kommer jeg på at denne ventilen er full av vann. Nå er jeg virkelig på det siste. Og det her tror jeg bare er instinkt. Men jeg husker at du kan trykke en knapp på en sånn klump som henger på ventilen, og puste ut luft, hvor du så skyter vannet vekk fra ventilen.
Jeg når akkurat å stikke tunga inn i den, og trykke på denne knappen, bit rundt, og trekke inn. Og så er det over. Og ja, det her er egentlig det siste gang jeg dykker noensinne.